Hallo, hallo YouTube, velkommen til episode 12, tror jeg dette er. Nå tar vi det Bentley-oppdraget først, siden vi faktisk blir Bentley. Dø! Å, det var lett. Bentley gjør det så lett. Skal vi se, vi skal bort her. Ja, vi skal bort til det helikopteret vi nå. Jeg tror det er det... Oi. Han er litt farlig. Så bare gjør sånn, altså, er vi ferdig med vaktene? Roshan's hold up in his temple. Got any ideas to force him out of hiding? My research indicates that tigers have an aversion to water. By destroying that dam, the temple will be filled with a runoff. Flooding him out, huh? Yep. Good plan, but I don't think your bombs are strong enough to do the job. You're correct. Fortunately, while monitoring the bug in Roshan's office, I overheard that a new autopilot attack helicopter had just arrived. It's sitting inside this truck. Yay. Stay sharp. That dam is sure to be well protected. Yep, så dette er et helikopteroppdrag, rett og slett. Det er spekt hele skitten. Så ser ekte ut. Ok. Nå må jeg passe litt på at jeg får knust demningen, men samtidig må jeg drepe helikopteren. Dette er veldig vanskelig oppdrag. Dette er faktisk det. Jeg synes dette er en av de vanskeligste oppdragene på hele spillet. Det er ikke tull engang, heller. Det er faktisk sant. Dette oppdraget her, sånn, er det vanskeligste på hele spillet. Det her og et annet, selvfølgelig. Det finnes selvfølgelig mange oppdrag som er vanskelige i slag, men det her tar kaka av vanskeligheten. Det ser dere allerede. Åh, hva er sånn? Sånn det her oppdrag som det er sånn, beskytte og attacke på samme tid, det er ikke min greie. Kommer nok til å tape på det oppdraget her første gangen jeg tar det. Det tror jeg. Du, din dumme mur. Du skal bare gå på og ned for å knuse den, hva skjer da? Tape noen oppdraget da. Shit, det kommer hit og inn. Det er de følgerakettene der. De er veldig farlige. Ok, nå knuser den min. Jeg har halvveis tatt den nå. Den er kanskje bør å knuse, den der også. Shit, din dumning. Ok, så hvis de kommer for nærme meg, så er jeg fatt. Da ser jeg det også. Jeg sa faktisk knusen da. Det er litt sykt. Det er nesten bare til å være veldig aggressiv mot den muren, så vinner vi. Ja. Det var ikke så vanskelig. Ja. Der krasjet vi. Det var jo veldig søtt å krasje der. Okay, det er greit. Nå har vi ikke Bentley flere oppdrag. Det er bare slag nå. Tre slag oppdrag. Murray fikk veldig lite å gjøre denne gangen. Han har ikke gjort den dritt, han. Han logger og slappa i basene som det eneste han har gjort. Oh yeah. Sånn. Hvordan kommer vi oss opp der igjen? Kanskje lettere å gå rundt. Åh, shit, det var nesten, faktisk. Åh, god. Han der vil jeg ikke slåss mot. God død. Eneste forsvaret mitt er å kaste ut en liten bombe. Ok, da får vi bli blø. Da får vi bli slei. Får vi se om vi... Kanskje skal ta det oppdraget der borte. Vent litt. Jeg må bare sjekke tyvenettet, som det heter. Tyvenett heter det på engelsk, faktisk. Om har vi fått stealth slide? Ok. For her kan man kjøpe litt sånn moves, faktisk. Jeg bare solgte noe. Nei, men jeg vil egentlig bare ha noe som heter paraglider. Det heter i hvert fall det på norsk, jeg vet ikke hva. Hangglider.
heter det vel. Ja, paraglider, hangglider, et eller annet sånt. Sånn fallskjerm-ish ting som gjør så du kan kan du fly litt i lufta. Den er litt kjekk også. Så kommer også den etter den. Nå må vi inn i her da. Ah, der! OP! Overpowered shit, rett og slett. Jeg synes jeg er flink i slaget. Du følger Rajans blåtegninger. Hva heter blueprints på norsk igjen? Planleggingstegning. Det er jo veldig feil det også. Åh, det er den vi skal ødelegge. Ja, den ja. Den er veldig kul, den oppdragen her. Den er kult. How am I supposed to use that stuff? Oh, it's simple. Just jump in, lock the barrel to your target, jump out, and get clear of the blast radius. But be careful around floor lasers, Sly. The TNT barrels won't work on them. Nei, selvfølgelig ikke. Gjør det vanskelig for meg. Hopper ut her. Jeg tror jeg faktisk må ta med meg en tønne videre også, da. Du må liksom passe deg litt for laseren da, for den sprenger deg instant, og du dør med en gang. Her går ikke han å få med seg noe TNT-tønne, for mye lasere. Så er vel en ny tønne her oppe regnet jeg med. Hvis ikke jeg husker feil, så er det her en plass. Ok. Inn her og over her. Sånn. Jeg er innen visual range av spice grinder. What's next? Rajan won't come out of hiding while spice is still being manufactured. If we destroy the grinder, he'll be out of business and have no reason to stick around the temple. Great. We do the world a favor and Rajan's forced out into the open. Start by getting a hold of that TNT down there. It's worth mentioning that guards won't be able to detect you if you stay still while in the TNT barrel. Nice. Det er nice, dette. Place the explosive near that grinding wheel, and it'll be blown to bits. Yes, da får vi prøve å komme oss ned her og kaste oss i tønna, da. Så her er det veldig viktig å ikke bli sett, for da er vi fucked med en gang. Vi må stå stille. Hvis ikke så ser han meg. Ah, stopp akkurat der. Kunne ikke gått 2 eller 3 skritt lenger, så kunne jeg gått. Jeg trodde han snudde seg for det da. For å se etter meg. Jeg gjorde jo ikke det. Jeg må først sprenge opp den her. Jeg må gå tilbake og hente en ny tønn igjen nå. Oi. Dårlig kamerakontroller, tydeligvis. Det er veldig stealth oppdrag her, altså. Du føler deg skikkelig som en mestertiv. Når du tar det oppdraget her. Nesten fremme. Nesten fremme. Nå kommer den vanskelige delen. Vi må klare å komme oss opp uten å bli oppdaget av noe som helst. Lyset her sånn sprenger deg vel bare i stykker de også, hvis de ser deg. Nytter du ikke å gjemme seg i tønna da? Da er du uansett liksom. Det er faktisk litt lurt å sprenge opp her. Nei, det var ikke... Åh, jeg er dum! Jeg trodde ikke det var lavt på gulvet, for da kunne jeg bare gått og hentet det. Ok, nå var jeg veldig dum. Sorry, jeg tenkte ikke så veldig langt. Men jeg kan egentlig bare gjøre sånn, så er det litt lettere. Shit, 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 shit. Åh, altså bare akkurat ikke. Åh, det var nice. Men ja, da går vi bare opp. Nå har jeg i hvert fall sprengt det meste her, da. Nå var bare jeg som var veldig dum i sted. Nå skal jeg ikke være like dum, for nå har jeg ikke noe dumt å sprenge lenger. Det dumme sprengte vi i sted. Kom oss igjennom her da. Nå må vi bare ta det litt sakte, så går vel det greit også. Sånn. Så må vi klare å komme oss forbi Mr. Neshorn her. Ok, der. Den ser man fortsatt der også. Nei, han så meg akkurat. Åh. Jeg gikk litt for langt. Ok.
hele skitten på nytt. Really? Da har vi omsider cirka da hvor vi var, var i stad, la oss si før jeg døde. Jeg må bare komme opp dit igjen. Så er jeg der. Men jeg vet ikke helt om vi klarer det denne gangen heller. Feiler jeg igjen så blir jeg ganske sinna, egentlig, fordi det litt sånn kjedelig å... Shit, jeg skal ikke feile her. Det litt kjedelig å ta det greiene her på nytt, føler jeg. Det litt sånn frustrerende, faktisk. Men det går jo bra. Dumme laser, ass. Hvorfor må TNT være så eksplosivt, da? Der skjer. Gjennom det her nå, Ludvig. Så går du igjen. Nå. Det gikk akkurat. Nå tør jeg ikke å gå mer. Ok, jeg litt sampøsig i dag, men det skal jeg vel få lov til å være. Skal vi se. Nå må jeg bare få sprengt den. Make sure to get the TNT barrel into that basin filled with spice dust. Der! Sprengte hele skitten, og til og med begge vaktene. Da ødela vi hele krydderproduksjonen til Rajan, og det var jo egentlig målet. Ja, men jeg tror vi bare avslutter episoden her. Tusen hjertelig takk for at dere har fulgt med på denne episoden. Husk å trykke på liker hvis du vil se mer. Så snakkes vi i neste episode selvfølgelig. Ha det bra!